De drastiske tiltakene som vi nå iverksetter, gjør vi i håp om å stanse. Det er egentlig ikke veldig alarmerende med tanke på veldig mange pasienter, men det som nå er bekymret... Nå orker jeg ikke mer. Det er jeg sikker på at mange har sagt de siste dagene. Og dere, det er lov å være lei seg i dag. Samtidig er vår på vei. Velkommen til Aker BP her på Fornebu, og takk for at du ser på denne sendingen. Denne fredagen blir nok litt annerledes i forhold til den vanlige allmannamøte-fredagen. Målet vårt nå i dag er å se litt fram i tid og gjøre oss i stand til å takle de tøffe 2-3 månedene som nå er det vi håper og tror skal være resten av denne pandemien. Og så er det lov til å håpe på et lite smil eller to. Og vaktsjef Tore, hva gleder du deg mest til i dag? Ja, da, Erik, jeg gleder meg til at vi i dag har besøk av noen gjester som er litt annerledes enn de vi vanligvis har med i allmøtene på fredager. Jeg håper vi skal få litt andre perspektiver i bruk i hverdagen for å komme oss gjennom den perioden vi skal gjennom nå. Nå er det siste innspurten gjennom pandemien før hverdagen er tilbake igjen, så det gleder jeg meg veldig til. Vi får besøk av Espen Nakstad og får en siste oppdatering og noen viktige tips fra han som kan mest om pandemien i Norge. Robert Stoltenberg er komikeren uten scene for tiden, men i kulissene lurer alltid Roy Narvestad. Psykologspesialist Rune Svensen lærer deg hvordan du kan hacke din egen hjerne. Bjørnar Erikstad er mannen som mot alle odds ble verdens beste seiler, kun ved hjelp av tennene. Andrea Eia Stefansen forteller om tøffe dager som Aker BP-ansatt. Tore, hvorfor er denne sendingen så viktig, synes du? Jo, Dag-Erik, jeg tenker at i dag så skal vi få hjelp og få et par verktøy til å komme oss gjennom den siste innspurten før vi er i mål. Det håper jeg vi får hjelp til i dag. Det tror jeg faktisk blir litt humor også. Jeg gleder meg til en av gjestene i hvert fall. Ja. Hvis jeg sier hverdagshelter, Tore, hva sier du da? Nei, det har vært en veldig bra serie som du har hjulpet oss med gjennom siste året. Så det har vært gøy. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Ja, det ligger både. Hverdagshelter, jeg fikk lov til å reise rundt og møte mange av dere, og jeg må si jeg er så imponert over hva dere har fått til. Her er noen av de mange høydepunktene fra de 10 portrettene jeg fikk lov til å lage. En god leder er egentlig som en slags mamma som bryr seg om teamet sitt, og vil at hver en kan blomstre. Når vi ser noe som kunne forbedres, og da bare sette i gang. Så sier jeg til gutta, la oss ta et bilde, vet du, for dette er historie. Altså, vi skriver historie. Det er jo det som er kult. For drøyt ett år siden melder Hege fra til ledelsen at hun har både tid og lyst til å bli med som mentor i kreftkompasset, som Aker BP støtter årlig. Jeg har også lært å stå i vanskelige samtaler. I utgangspunktet så synes jeg ikke det er så vanskelig uansett. Men en får ikke alltid mulighet til å øve seg på det. Produksjonskjemiavdelingen i Aker BP har sitt ukentlig lagmøte. Verktøyet de bruker i en høyteknologisk hverdag. En tavle, noen vinebrød og pingpongballer. Jeg tenkte jo at, wow, når jeg så at han satt og lette etter hvor han kunne kjøpe baller i restauranten, så tenkte jeg, wow, du gjør virkelig en innsats. Vi har kanskje en liten vei å gå i forhold til å tette igjen i botten av røret, for det var en måned vi kom, så var det jo baller i hele kaffeområdet. Det var jo en sånn snublefare. Så mener jeg at den viktigste suksessfaktoren er folkene. Altså, det er mennesket som er den viktigste ressursen du har. Hvordan er det å jobbe med nedbemanning, Rune? Det føler jeg meningsfullt, for at her har jeg virkelig muligheten til å kunne påvirke. Det startet med at jeg fikk litt ekstra tid på å begynne å sitte og kikke på hva som kunne gjøres her. Nei, først ble jeg litt overrasket og litt sjokkert, og følte jeg fikk litt bakoversveis på grunn av at beløpene var såpass høy og usikkerheten såpass høy. Og det er jo mye penger å ha høy sannsynlighet for å tape. Så jeg måtte jo litt rundt og høre med andre om de kunne se noe tydelig feil i dette her. Store deler av Norge stenges ned. Hei Jonas, det er Rune Hallberg. Jeg er sykepleier i Aker BP. Jeg ringer til deg. Aker BP hadde allerede en pandemiplan. Det som AKL eller aksjonsledelsen har klart nå, det er rett og slett imponerende. Det er beinhardt arbeid. Men jeg tror det prostyreverket vi har fått nå, det er rett og slett best i bransjen vår. Det var egentlig ganske så simpel. Når jeg ble oppringt og bedt om å lede aksjonsledelse, og bare gå rett inn i rollen,
Det har vært utrolig mye oppfinnsomhet og samhandling på en måte som egentlig ikke definert på forhånd. Det koker ned til å prøve å jobbe mer effektivt, få ut mer olje. For 5 år siden så fantes ingenting av dette her. Jeg husker så godt. Hver måned flygde jeg mange timer bare for å lage noen rapport. Før jeg begynner å sette i gang et prosjekt for å endre systemet. Når jeg begynte så var det så stille. Men etter noen måneder så begynte det å boble. Og da dulte jeg til kollegaene og sier, hør på dette. Og det var liksom bare, det er bare så herlig å se. Dette har vi klart så langt, og dette her skal vi kunne klare videre også. One team! Rune Svensen, psykologspesialist, Bjørnar Egstad, tidligere parautøver, nå ambassadør, ansvarlig i stiftelsen Vi. Velkommen begge to. Takk. Begynner med deg, Rune. Hvordan har det siste året vært for deg som psykolog? Hvor tøft har det vært? Jeg føler meg litt som et trekspill. Blitt dratt litt i begge ender. Det har vært lange dager. Mange som sliter. Men samtidig mange hverdagshelter, da. Jeg tenker på barn og unge som står i krevende digital skolegang. Foreldre som forsøker å få hverdagen til å gå opp, sitter på kjøkkenbordet, på hvert sitt hjørne, smuler i tastaturet, prøver å på en måte ha Zoom-møte, mens ungene springer rundt i bakgrunnen. Så har det vært et tøft år. Mm. Hva er det vanligste folk kommer til deg for? Det vanligste er depresjoner og angst. Så ser vi jo en økning da, i forekomst av depresjon, som også nok har en sammenheng med at det er mindre aktivitet, manglende rutiner. Det er vanskeligere å hente energi, Dag-Erik, ved å gå på puben eller på kinoen. Eller det er lite flørting på discobaren og sånne ting. Så folk er mye hjemme og går liksom på veggene og kjenner hvordan veggene bare krymper og krymper. Da. Nå sier de aller fleste at det gjenstår 2-3 måneder av denne forferdelige pandemien. Ja. Hvordan i himmelens navn skal vi klare å holde ut de siste tøffe månedene? Hva er ditt råd? Hvilke verktøy kan du gi oss? Jeg tenker det er viktig at vi minner oss på at nå er vi jo godt over halvveis. Og du med sykkelbakgrunnen din, du vet jo at av og til så siste innspurten så kan være jævlig bratt bakke. Oi, kan man si det på TV? Ja, det kan man. Hvertfall hvis det er en jævlig bratt bakke. Ja. Og jeg tenker det er viktig nå at vi må minne oss selv på at vi har vært veldig flinke. Folk har vært tilpassningsdyktige. Folk har vært lagspillere. Og nå må vi bare stå sammen den siste kneika. Og som Erna Solberg nevnte på en ganske bra måte, synes jeg, sin siste tale. Vi må bare stå i det, den siste runden som er nå. Og da vil vi mest sannsynligvis begynne å gå tilbake til deler av normalen igjen i mai. Mm. Bjørnar Erikstad, du har et foredrag som heter Motvind er til å seile i. De aller fleste av oss, i hvert fall jeg som syklist, ville sagt at jeg hater motvind, men forklar hva som ligger i den titelen. Det er jo egentlig ganske rart. Selv når vi møter litt motvind, så kan vi leve livet ganske godt. Og i seiling så bruker vi jo vinden som verktøy. Og av og til så har vi medvind, det er veldig enkelt for alle, men vi må også motsatt vei. Og den motvinden, den kan vi gjøre veldig mye med hvis vi er tilpasningsdyktige og velger å se de mulighetene som ligger der. Mm. Og vi seilere, vi er vant til å se et vindskift, og hvis du klarer å få vindskiftene med det, så får du en fordel. Og det er egentlig det det handler om, det å se etter de små mulighetene som hele tiden er der. Hva tenker du når du hører det Rune forteller? Ganske enig i mye av det han forteller, og så tenker jeg at det er veldig mange mennesker som kanskje har fått en litt annerledes hverdag enn det de er vant med. Det er veldig mange som liksom forteller meg, til meg at de er så imponert over meg, men det man skal tenke, jeg er født med korte armer. Jeg vet ikke hvordan det er å leve med lange armer. Men for veldig mange så plutselig så har livet endret seg fra en dag til annen, og klare den forandringen som har vært for veldig mange, det er jeg egentlig veldig imponert over. Jeg tror jeg kan lære veldig mye av mange. Så jeg tror det er viktig å tenke seg om at vi har faktisk vært ganske flinke. Ta de få seierne som er der, og ta og se seg litt selv i speilet, eller slå seg selv på skuldra, og så si at jeg er faktisk litt god.
Var en liten seier for deg da? Du, det ganske mye forskjellig. Altså, når du har korte armer, så det å kunne få på seg en genser noen ganger en liten seier. Hvordan jeg skal få til det med hjelp av en pinne over huet, og bruke da, kroppen til å gjøre litt sånn her, og heldigvis så detter jo alt nedover etter hvert. Det en liten seier, og du klarer å få til det der. Og det det. Det å få lov å kjøre bil en liten seier. Altså, det veldig mye. Hver eneste dag som en liten seier hvis man velger å se dem. Det å tenke positivt, det å jobbe med det positive, tror du det trenbart? Ja, jeg tror det trenbart, i hvert fall til et visst punkt. Og jeg tror at det som viktig å akseptere litt den situasjonen vi i, og så si at ok, hva det jeg kan få gjort noe med, og hva det jeg ikke får gjort noe med. Og så fokusere hele tiden på de små tingene man får gjort noe med, og så jobbe med det hele tiden. Så må vi akseptere da at nå vi i en situasjon hvor vi har hjemmekontor. Men hva det jeg kan gjøre med det allikevel? Kanskje jeg kan ta en tur ut midt på dagen og gjøre et eller annet som jeg kanskje eller ikke har fått gjort, og så ta det som en liten seier. At ja, jeg fikk lov til å gå den turen. Mm. Og så fokusere på det. Og så tror ikke jeg alltid at vi skal liksom, det bare tenke positivt. Det ikke bare liksom å liksom si at ja, sola skinner, men det å noen ganger erkjenne at ja, nå har jeg det litt vanskelig, og så ta tak i det som litt vanskelig, og så få det litt bedre, så har du gjort en liten seier. Og det jobber jeg med hele tiden. Hva tenker psykologen om dette her? Jeg tenker dette her det veldig artig å sitte her og høre på hvordan du har gjort deg disse erfaringene og tankene gjennom det du har fått til. Da. Mm. Og det her passer jo også veldig godt inn med det vi har av psykologisk teori rundt hvordan vi skal få til mestring. Da. Mm. Og jeg pleier å si det at noe av det som viktigst for å få til endring, det selvdisciplin. Mm. Evnen til å gjøre det som du vet du bør gjøre, men som du ikke har så veldig lyst til å gjøre. Mm. Og så skal du ta eierskap til de utfordringene du har i livet ditt. Ikke skyld på andre. Ikke skyld på sjefen, læreren, være føre. Ta ansvar og gjør noe med de tingene som du står overfor. Så det krevende. Og det ikke alltid vi står til en sekser i stil hver eneste dag. Men hvis vi gjør så godt vi kan, det det viktigste. Rune, du har sagt at det mulig å hakke den menneskelige hjerne. Hvordan i himmelens navn gjør man det? Jo, vi kan nå se litt på noen verktøy her da. Altså i disse tider føler man seg litt motløs. Mm. Og jeg tenker at kanskje greit å få noen konkrete råd om hva man kan gjøre for å komme seg gjennom dagen i sånn noenlunde grei stil. For her ser vi en av de viktigste modellene i psykologien. Og her ser vi altså da, vi har følelsene her i denne trekanten, og så har vi da tankene våre her, og så har vi atferden vår her, det vi driver med. Og så det slik at, særlig nå i det siste, så kjenner vi på det at det tungt her oppe i dette hjørnet her, altså. Og man litt misfornøyd med den følelsesmessige tilstand man står i. Hvordan kan man få endring på det? Nå det egentlig slik at de tre faktorene her, de påvirker hverandre gjensidig hele tiden. Og det som det lurt å gjøre, å prøve å bruke det til å få til den endringen, ikke helt skjønnskrift, Dag-Erik, den endringen som du ønsker å få til i følelsene dine, ved å ta utgangspunkt i atferden din, og ved å ta utgangspunkt i tankene dine. Styr unna giftige tanker som bryter deg ned. De kommer snikende inn gjennom dørsprekken, for eksempel, dette blir en helt forferdelig dag. Dette orker jeg ikke mer. Dette blir for mye. Hvordan skal det gå? Og så videre. Arrester de tankene, plukk de fra hverandre, og test de. Stemmer det egentlig? Klarer jeg virkelig ikke mer? Kanskje man skal snu det rundt og tenke, det her skal jeg faktisk få til. Det her skal faktisk gå kjempebra. Den dagen her skal jeg erobre. I dag jeg farlig god. Ikke sant? Og det som skjer da, det at da hekker du gjerne litt, for da tenker gjerne at, pussy, du egentlig litt sånn slaget menneske der du ligger i senga. Men du tenker jo heftige, positive tanker. Det noen som ikke stemmer her? Og da hjernen laget slik at hvis følelsene ikke henger sammen med tankene dine, da vil hjernen justere følelsene slik at de passer til de tankene som du har. Likefullt, adferd, akkurat det samme. Hvis du står opp, rak i ryggen, huet opp, skulderen og brystkassa fram, her kommer jeg på en måte, så tenker hjernen at, ja,
Du har jo en følelse av at du er litt utbrent og knekt her, men du går jo som en superstjerne. Her er det noe som ikke stemmer. Og da vil hjernen justere følelsene slik at du har en følelse som stemmer overens med den atferden som du har. Og du kan få til en dobbeltkombo da, Erik, for at du kan, i stedet for å bare tenke at i dag skal bli en bra dag, så skal du stå i dusjen og så skal du rope det høyt. I dag skal bli en jævlig bra dag. Søren, det andre gangen jeg så ordet jævlig på sendingen. Det helt krise. Helt krise. Si det høyt. Se deg selv i speilet. Og si det her skal bli en knallbra dag. Og da vil hjernen justere følelsene dine slik at de passer overens med det du sier og måten du bærer kroppen din på. Bjørnar, hva tenker du når du hører Rune si alt dette her? Jeg har en liten følelse av at du har drivet og ubevisst hacka hjernen din. Ja, jeg kjenner meg veldig igjen. Men jeg visste ikke at det var en teori og det sånt noe, for det her er egentlig litt det jeg driver med. Og så får vi nå en profesjonell til å fortelle hvordan det faktisk er. Jeg føler virkelig at dette her er det viktigste å ta med seg. At vi kan endre adferd gjennom å få de positive følelsene og motsatt. Så det er kjempebra, og det er akkurat sånn jeg egentlig har gjort ubevisst, og nå vet jeg at det her fungerer, så da skal jeg fortsette med det. Mm. Bjørnar, du ble ganske tidlig satt i en seilbåt. Hvor mye har seilbåtkarrieren og resultatene dine betydd for deg som menneske, og din selvtillit og måten du håndterer livet på? Det tror jeg er kjempeviktig. Jeg tror det å på en måte få oppleve en mestring, uansett hva det er for noe, man finner et eller annet som man er god på, det har utrolig mye å si. Og jeg er helt overbevist om at det idretten har gjort for meg, har gjort at jeg har fått en tro på meg selv, at jeg kan mestre ganske mye. Og det tror jeg er viktig hele tiden, å på en måte sette seg i de posisjonene hvor man faktisk får ting til. Og jeg tror jeg veldig mye jeg ikke hadde trodd at jeg ville fått til når jeg var 7 år gammel. Jeg tror ingen som hadde tenkt når de så meg når jeg var 3 år gammel, og de liksom jeg satt i barnevogna, at han der kommer til å bli en av verdens beste seilere. Det tror jeg ikke. Og du ble jo faktisk for noen år siden kåret til årets seiler i Norge. Ja. I kamp mot alle, det må ha vært en fantastisk hedersbevisning å få for deg. Ja, det er kjempestort, og det å på en måte bli anerkjent av alle, og ikke bare på en måte i para, som veldig mange med en gang tenker, at nei, du er Norges beste seiler, det er veldig, veldig stort. Har du noen gang tenkt på hva du betyr for andre i din situasjon? Jeg har jo sånn tenkt først at kanskje ikke jeg betyr så mye, men så har jeg jo etter hvert begynt å reflektere litt rundt det, og har jo kanskje erkjent det at kanskje mitt liv betyr litt rann som en motivasjon for andre. Og det å få lov til å vise at med eksempelets makt, da, som egentlig jeg kanskje gjør, at det er veldig mye som er mulig. Og det å få lov til å være seiltrener for barn og unge, faktisk vise at en med korte armer kan også være ganske dyktig til å være seiltrener. Det tror jeg det betyr veldig mye for meg, og så tror jeg det betyr veldig mye for seilerne. Mm. Vi i Aker BP er jo stolt sponsor av stiftelsen. Hva er status der nå? Hvor langt har vi kommet, Bjørnar? Du, vi har kommet på vei, og så møter vi som ellers i livet av og til noen motganger, og så møter vi litt hindringer, og så må vi finne løsninger for det. Alle kjenner jo til Jesper og hans fantastiske prestasjoner og osten. Og nå er vi litt der at vi må skjønne hva er disse gode prestasjonene. Og så må vi også kanskje forstå at personer med en eller annen form for fysisk funksjonsnedsettelse har noen utfordringer som det tar litt lenger tid å få ordnet det, eller det koster kanskje litt mer penger. Så når vi i samfunnet skjønner dette her, så kommer vi til å komme enda videre. Og det er som der, når du har en liten oppoverbakke, så kommer jeg nedover bakke etterpå, og da kommer vi til å få enda bedre fart. Det er helt sant. Ja. Rønne, når du ser bilder av Bjørnar som seiler, hva tenker du da? Jeg tenker det da, Erik, at Bjørnar, når du klarer å seile med tennene, da tenker jeg at vi andre skal bite tennene sammen og klare å komme oss innom de 2-3 siste månedene før vi kan begynne å gå tilbake til normalen. Hvis vi nå skal oppsummere, hvilke verktøy kan vi gi fra oss? Pass på å ikke la pandemien tar mer plass enn det den må. Prøv å holde ting så normalt som mulig. Når du skal på Zoom-møte eller Teams-møte, så har du vært i dusjen, du har barbert deg, du har pusset tennene dine, og du har ikke bare på deg skjorte og så joggebukse, bare for at kameraet stopper her. Du kjører full stil. Du skal oppføre deg som om det ikke er en pandemi, så langt det lar seg gjøre.
Bjørnar, hva din ABC eller to, tre gode råd som du har lyst til å gi alle som nå ser på? Jeg tror det det å ta disse små seierne og være litt stolt over seg selv at man har fått til disse små tingene og hele tiden fokusere på de små, kanskje ikke de store endringene, men allikevel de endringene som og så faktisk akseptere at av og til så livet litt vondt. Livet vanskelig. Fordi hvis det hadde vært sabla enkelt, så hadde vi ikke hatt noe gøy. Rune og Bjørnar, tusen takk for at dere kom til oss her på Aker BP på Fornebu. Tusen hjertelig takk. Hyggelig å være her. Takk. Vi skal bidra til å skape et bedre liv for mennesker med funksjonsnedsettelse. Vi ønsker å gi alle muligheter til et fullverdig liv. Det jeg synes kult med å være med i Stiftelsen Vi jo de utøverne, de som driver i paraidrett. Altså, det mange historier der som helt rå, men det også prestasjoner som helt vilde. Vi skal bidra til høyere livskvalitet, bedre helse, økt mestringstro, og mer sosial kontakt. Jeg kom til Norge for et år siden, da et av de første tingene jeg lærte var at Aker BP sponsor stiftelsen Vi. Det et fantastisk prosjekt. Jeg har sett hvor viktig det å gi alle muligheten til å drive sin aktivitet. Og det helt klart at funksjonshemmene har en sårbar stilling. Det veldig viktig at vi backer det, så jeg superglad for at Aker BP gjør det, og jeg håper også Aker BP litt stolte at de også ser arbeidereleggerne og den innsatsen i konkurransene hvor de som gir alt. Også kjenner jeg litt stolt til å være VIA-ambassadør. Stiftelsen Vi Aker BP's mest meningsfylte sponsoravtale. Robert Stoltenberg, velkommen til Aker BP TV her på Fornebu. Takk skal du ha, det så hyggelig å få være her. Du, ikke rart, her sitter vi to som vanligvis sammen i NRK. Ja. Ja. Det jeg lyst til å spørre deg om, Robert. Det å være komiker og jobbe i TV og eventer og scener. Hvordan har det vært å være komiker uten scene i over et år nå? Det har vært selvfølgelig spesielt, må jeg si. Det har vært rart. Men det har vært litt godt også, tenker jeg. På hvilken måte da? Nei, men det å kunne stoppe opp litt og reflektere. Jeg synes jeg har levd i veldig mange år med veldig sånt høyt tempo rundt meg. Jeg har gjort ting hele tiden. Og da fortrenger du ting også, for du liksom hele tiden må være på. Men plutselig så må du sitte der, og du må, akkurat som du blir omgitt av en liten stillhet, så du må forholde deg litt mer til deg selv da, på godt og vondt. Og noen ganger så tror jeg noen av oss i hvert fall har litt godt av det, og sånn har det vært for meg. Men jeg selvfølgelig, jeg synes det har vært rart, men jeg føler meg veldig privilegiert også. Jeg bor i en ganske romslig leilighet, har en samboer, jeg har nære folk rundt meg. Jeg lever et ganske godt liv, så det har ikke vært sånn dramatisk annerledes som meg egentlig. Og så det, og så tenker jeg at det er hvertfall det jeg tenker ofte på, det at det hvor skjørt livet og hvor skjør denne kloden at plutselig så skjer dette. Mm. Altså for et par år siden ville dette vært helt utenkelig. Når du går på butikken og liksom spriter deg, du går med munnbind, så det som å være med en sånn merkelig film egentlig. Mm. Men plutselig så vender vi oss til ting også, er ikke det snodig? Mm. Men som komiker, du som skriver mye, har det vært et godt år for nye roller, nye ting du har lyst til å gjøre på TV, for eksempel, kreativt sett? Nei, det vet jeg ikke helt for å være helt ærlig. Både og, akkurat nå så holder jeg på med en ny TV-serie, men jeg merker vel kanskje at man blir litt sedat, litt treig, altså. Mm. Skal jeg være helt ærlig? Og begynner å henges opp i småting som helt uvesentlige.
Jeg tror også er en sånn person som er avhengig av deadlines, at ting skjer rundt meg hele tiden. Jeg tror jeg aldri har sett så mye på TV som jeg har gjort i løpet av dette året. Det er jo deilig å leve litt i den boblen også. Men så må man jo gjøre som psykologen også sier, det er sånn som jeg skjønte han, at vi må vel komme oss ut av den også. Dette er en tid som jeg kommer til å huske veldig godt, på godt og vondt, tenker jeg. Men det har nok gjort noe med oss som mennesker og meg personlig også. Det tror du den normalen vi kommer fram til nå når den pandemien over, i hvert fall la oss håpe at den en gang blir over, tror du det den samme som den normalen vi forlot? Ja, jeg tror nesten det, altså. Jeg tror vi glemmer veldig fort, egentlig. Og med, altså, når ting går, vi kommer til å begynne å reise igjen, og vi... Men klemming og håndhilsing og sånne? Ja. Ja, kanskje det med klemming, det synes jeg, men det synes jeg kanskje har vært litt for mye klemming innimellom også. Vi har vært så lite på kjøl, da, så jeg tenker, jeg ser, i Kiwi-butikker så har de sånn glassmåte foran seg, det har skjønt at de kommer til å fortsette med. Så jeg håper at vi har lært noe av denne perioden, at vi trenger ikke å være så, det er hyggelig å klemme og være fysisk, men jeg må si at jeg har vært lite på kjøl, og det tror jeg rett og slett fordi jeg ikke er så tett opp med folk. Passe på å ikke ta hvem som helst et glass og... Så jeg håper at vi har lært litt sånne ting også. Du hørte jo både psykologen og Bjørnar Erikstad komme med noen gode råd. Hva har vært dine overlevelsetriks for å komme igjennom perioden på en god måte, Robert? Ja, det tror jeg. Men det er litt sånn som Rune også sier, at det kommer seg opp om morgenen, gjøre ting, ha en agenda. For meg så har det også vært det deilig å holde meg litt i form. Ikke at det er noe sånn kjempetred, men det å komme seg ut, ta en løpetur, eller det som har fungert bra for meg, det er faktisk også, jeg går på noe som heter Frisk så svettis, som har sånn trening på nettet. Så jeg står i spisestua, hopper og spretter. Jeg måtte ringe til hun, stakkars dama, en gammel personist som bor under, for hun vet hva som skjedde. For det holdt på, du hørte som taket skulle falle ned. Så måtte ringe sånn at det er, for jeg er svensk, hva holder ni på med der oppe? Jeg fraket hun, for der hopper jeg og spretter. Altså. Så det er også faktisk, ja, ha en agenda, og være i fysisk form, tenker jeg, er ganske smart egentlig. Snakke med folk. Men det som jeg synes da, som jeg synes har vært snodig, det er at jeg egentlig ikke har savnet det der veldig å reise utenlands. Det har overrasket meg litt. Grann. Vet ikke hvordan det har vært med deg der? Og savnet å reise utenlands? Ja. Jo, det er klart jeg har savnet det. Herregud, jeg som har bodd 15 år i Italia, kan jo ikke reise. Det har vært en av de hardeste rammet landene i Europa. Det er sant. Så bare i Bergamo, der jeg bodde, så har det jo, er det jo 15 000 færre folk enn det var før pandemien startet. Men det er ikke hvem som var programleder her, men som var intervjuobjektet. Nei, det var fint. Det var fint. Men det jeg tenkte jeg skulle spørre deg om, nå tenker jeg at Roy Narvestad er leder for Aker BP. Og nå er det to-tre måneder igjen, tøffe måneder igjen av pandemien. Vi er i en tunnel, vi ser lyset, det er ikke et motgående tog, det er faktisk håpet og lyset. Hvordan ville Narvestad da motivert alle som jobber i Aker BP til å orke dette her? Etter? Jeg tenker at den ville sagt da at se det, fortsett å se på dette som en dugnad. Og det er, jeg skal si det, det Pedersen, at når jeg samler sammen til dugnad i bakgården, så er det ikke kjeft som gidder å møte opp for oss å beise et eller annet. Men når han der i Nakstad står og maser om denne dugnaden, nei, da skal alle sammen være med. Og det, for meg så må vi se på det, at folk tar med seg dette av dugnadsgreiene videre. Og jeg skal si det, at jeg synes det er litt fint også å ha sånne møter på sånn nettet. Til å begynne med så var jeg skeptisk. Men nå kan jeg sitte der foran PC-en og være med på meg. Sitte med en kopp kaffe, tenke opp med bukse en gang. Jeg skal si deg at jeg har ikke sittet foran PC med bukse siden 10. mars i fjor. Tenk på det. Og det skal jeg si deg, Pedersen, at i disse borettslagsmøtene våre, de har vel aldri gått mer smertefritt. For da kan jeg sitte der og være sånn ordstyrer, og hvis det er noen jeg er uenig med, så kan jeg bare mute dem ned. Det er, så jeg tenker, vi har en fantastisk, og jeg vet at han der kameraten kommer etter, han er det som bestemmer, for at jeg skal si det som Nakstad. Er... Nakstad? Ja. Espen Nakstad? Ja, takk. Ja. Jeg er ikke dum, jeg skjønner hva det, jeg vet jo hva han heter. Og du må ikke tro ikke jeg har hørt den der flere ganger. For jeg skal si deg at når denne her koronagreiene startet, så sa jeg til mine beboere, vi skal ha 3 meters avstand, vi skal gå med munnbind 24/7, ikke bare utendørs, men også inn i leilighetene. Da kom de til moten og sa, det er ikke det Nakstad sier! Det er ikke det Nakstad sier! Nei, sa jeg, men det er det Narvestad sier! Og da holdt de fjell, skal jeg si det. Så det må jeg si, at han der i Nakstad, det er vel og bra, men nå har han tatt alt. Hvor blir han liksom, hva skal vi bestemme til slutt? Det er liksom mitt, ja.
Herregud. Robert Stoltenberg, tusen takk for at du kom I studio her hos oss I Aker BP. Tusen hjertelig takk. Takk skal du ha for at jeg fikk lov å komme. Hei, jeg heter Sunniva, og jeg skal sjekke om Aker BP-ansatte kan sine egne forkortelser. Hva betyr egentlig SCM, FEA? Nei, jeg vet ikke. Så har jeg slengt med noen lurespørsmål som OMG, WC, FML. Kanskje de går fem på? Kom igjen, miste jobben. Hva SCM? Nei. Supply chain? Ja, herregud, jeg visste det. CFO. Pass. Det må være chief, et eller annet, ja. Chief financial officer. WC. Doppel. Work knife. Nei, hva? Velkontroll. Nå er det helt annet. Work companion. Dobbelt WC. Ja, det vel toalett, antageligvis da. Toalett. FEA. Hæ? Flyt... Effektivitetsanalyse. Bra. L-E-A-N. Lean? Nei, det står for lean. Nei, jeg har ikke feil igjen. Hvor lean står for? Nei, det kan jeg ikke bli inn på. Kom igjen, du mister jobben. H-L. Eller H-L kan jo være helikopterlæringsplass også. Hovedledelse. O-M-G. Offshore. Oh my god. Oh my god. Nei, det for lett. Jeg var nesten fristet til å si oh my god, men det jo ikke det. Jo, det det. Er det det? Ja. Nei. FML. Ja, F, my life. Sånn. Nei. Jeg er ikke inne I de detaljene. Da koronasituasjonen traff oss med full tyngde mars I fjor, tok selskapet en rask beslutning om å etablere aksjonsledelse, AKL, for å håndtere situasjonen. AKL sin oppgave var å hindre smitte blant våre ansatte og minimere påvirkning på produksjon og aktivitet. Det var derfor avgjørende for oss å forhindre covid-19-utbrudd offshore. Store begrensninger ble også innført for landorganisasjonen, så da Norge stengte ned 12. mars I fjor, hadde alle våre landansatte allerede fått beskjed om at hjemmekontor var innført, og de første barrierene for offshoreorganisasjonen var på plass. Våre egne smitteverntiltak ble beskrevet I en instruks som fremdeles blir regelmessig oppdatert for å ivareta endringer I tiltak som gjøres av nasjonale helsemyndigheter basert på utviklingen I smittespredning. En av de første barrierene som ble etablert offshore utreisesamtalen som gjennomføres av offshoresykepleier før våre ansatte og leverandører skal reise ut, og enda en av våre viktigste barrierer. Over 200 personer så langt stoppet basert på disse samtalene på grunn av symptomer eller uheldig eksponering før utreise. I tillegg så utreisehotellet, charterfly og utreisetesting våre viktigste barrierer for å forhindre smitte offshore. Allerede 11. mai I fjor begynte vi med utreisetesting som første operatør på sokkelen, og har siden da gjennomført ca. 15 000 tester. Vi har også testfasiliteter offshore, som raskt bidrar til å avklare mulig smitte, og etablert responsplaner for å håndtere eventuell smitte dersom det likevel skulle oppstå. Sistnevnte har vi også fått testet og forbedret ved at vi et par ganger har hatt mistanke om virus offshore. Dette hadde ikke gått uten tilliten og etterlevelsen, fra de offshore-ansatte som innbefattes av regimet. Jeg imponert og takknemlig for at selskapet har så langt kommet gjennom pandemien uten smitte offshore. Denne takken går også til våre leverandører, som etterlever de samme rutinene som våre ansatte. I en slik situasjon så har det også vært avgjørende å være ansvarlig og forutsigbar med hensyn på kommunikasjon. Vi oppdaterer som nevnt instruksene regelmessig, og bruker I tillegg allmøter og workplace til å formidle viktig informasjon og svar på spørsmål underveis. Gjennom hele perioden har vi også fulgt opp våre ansatte psykosocialt med hensyn på belastninger smitteverntiltak kan ha for den enkelte over tid.
Vi har kvartalsvise surveyer for å verifisere status og aksjonsplaner for å følge opp organisasjonen basert på resultatene som kommer frem fra surveyen. Jeg er stolt av det Aker BP har representert og levert gjennom denne pandemien, og er trygg på at vi som selskap også greier den siste motbakken, før vi igjen kan leve tilnærmet som før pandemien, fjern barrierene og treffe hverandre på kontoret igjen. Espen Nakstad, Andrea Heia Stefansen, velkommen til Aker BPs TV-studio her på Fornebu. Takk for det. Du, når du hørte Marit Blåsten, HMS-ansvarlig i Aker BP, fortelle om hva Aker BP har gjort, hva tenker du da, Espen? Jeg tenker at her har man, i likhet med veldig mange andre virksomheter, gjort et veldig godt arbeid gjennom hele pandemien. Vært veldig tidlig ute, tenkt riktig, og tenkt HMS i alle ledd, både før folk skal ut og jobbe, og også hvis ting skjer mens man ute og jobber. Så i helsesektoratet så har vi visst om alle disse tingene og fulgt med på det, men vi har ikke trengt å engasjere så mye i det, fordi man har løst disse problemene stort sett på egen kjøl, så det veldig bra. I dag så det et år siden det ble full stopp i Norge. Hvordan ser fremtiden ut slik du ser det de neste 2-3 månedene, Espen? Nei, det jo alltid et godt spørsmål. Hadde du spurt for et år siden, så tror jeg ingen av oss hadde bannet på at det skulle bli 3 smittebølger i Europa, eller 4. Men det klart, det har vært et spesielt år først med en stor smittebølge, fortsatt den største vi har hatt. Så gikk det veldig fint i sommerhalvåret da, egentlig i Norge. Og så hadde vi jo denne runden på senhøsten, og nå så vi litt sånn utfordring med disse muterte virusene, og fortsatt litt lite vaksiner. Men langtidsperspektivet her inn mot sommeren er ganske positivt. Men det er litt vanskelig akkurat nå. Og så vil vi på sikt ha litt utfordringer også med fortsatt muterte virus og eventuelt revaksinasjon og sånn som dukker opp som problemstillinger etter hvert. Men det gjelder nå å liksom komme seg inn i sommeren med mange vaksinerte og med et normalt liv. Så får vi et godt pusterom og en normalisering, tror jeg. Hva er det, hva er de største utfordringene vi står overfor nå? Hva er det vi skal tenke på? Hvilke råd vil du gi alle som nå ser på denne sendingen? Største utfordringen nå bare å holde ut i 2-3 måneder til. Det egentlig utfordringen. Og så det klart at det litt vanskeligere enn før, fordi det vi gjorde før for å holde dette i sjakk er ikke nok nå med disse nye virusvariantene. De smitter lettere, og da stiger smitten, selv om vi like flinke som vi var i desember og januar. Det på en måte utfordringen, sånn at her må vi liksom finslipe og finpusse de tingene vi kan bedre. Og gjør vi det, så kan dette gå veldig bra, tenker jeg, inn mot sommeren. Du gjør seg en liten sånn ABC på de nye muterte virusene i forhold til det, hadde nær sagt, det gamle vi kjente til. Hva er forskjellen? Er de mer dødelige? De er mer smittefarlige, selvfølgelig? Forskjellen er i bunn og grunn at de lettere kommer seg inn i kroppen din. Sånn at hvis du får en 500 000 viruspartikler da, i en dråpe eller noe sånt inn i nesa di, så var det kanskje ikke nok til å bli smittet med det gamle viruset, men nå det nok. Og da det flere av de virusene som faktisk kommer seg inn i de små cellene i slimhinna i luftveiene. Da. Særlig nede i lungene skjer det ofte. Og da det lettere å bli smittet, rett og slett. Også hvis du har god avstand til folk. Også det mulig at du blir litt mer syk i tidlig fase, fordi flere virus kommer inn i kroppen og begynner å formere seg, eller dele seg, som det heter. Og da blir kroppen litt mer overrasket. Og det kan være en forklaring på at vi ser at man blir faktisk litt sykere, og flere havner på sykehus med disse nye variantene enn de gamle. Og det også en bekymring vi har. Det ser ut som at de kanskje er 50-60%, eller gir 50-60% flere innleggelser på sykehus enn det vi er vant til. Er det over håp på en høyere hastighet når det gjelder vaksineringen da? Absolutt. Og det det som motstykket her, at det klart nå kommer det flere vaksiner i hele Europa ganske snart. Og ser vi liksom litt inn nå i april og mai, så kommer det vesentlig større leveranser. Og inn mot sommeren det snakk om millioner av doser til Norge. Så det er noe helt annet og kan ikke sammenlignes med det vi har hatt nå siden nyttår, som har vært veldig lite. Når du ute og møter folk, Espen, hva sier de til deg? Nei, jeg møter ikke så mye folk. Du må jo møte noen, jeg vet, det veldig beskyttet. Men ja. du aldri ute blant folk? Er det aldri møter du aldri ute noen? Nakstad, jeg har lyst til å spørre deg om. Jo da, det er jo klart, folk har veldig mye de samme spørsmålene. Var det teit spørsmål, egentlig? Men. Nei, ikke sant? Du vet, det så mye møter og jobb, at jeg får ikke vært så sosial, men det de samme spørsmålene i alle fora, særlig det du spurte om nå, hvordan ser det ut frem mot sommeren? Det lurer jo alle på, og det skjønner jeg godt, fordi det har mye å si for hvordan man organiserer seg på en arbeidsplass. Det har med planlegging av sommerferie, det har med hele næringslivet å gjøre, og turisme og alt som hører med. Så folk veldig spent på det, og den værmeldingen den var vanskelig å gi for noen måneder siden, men blir lettere og lettere å gi jo nærmere du kommer sommeren, rett og slett. Jeg må spørre deg om en ting. Når du holdt på et år med dette sirkuset, dette vanvittige trykket du har hatt, hvor henter du kreftene fra?
Du, jeg passer på at jeg får sovet nok, og så at jeg får trent i hvert fall annenhver dag. Det er liksom kommet meg ut. Det er det viktigste. Og så har jeg satt det meste annet på pause, da. Så det er liksom ikke tid til de store tingene sånn ellers, men det er helt greit. Og så er det jo sånn at dette blir på en måte, selv om det er mye å gjøre, så blir det ikke kjedelig på den måten at det skjer ting hele tiden. Sånn at vi prøver jo å være oppmerksomme hele tiden og ikke bli lei, da. For lei i selve jobben. Men selve pandemien er jo jeg kjempelei, sånn som alle andre. Andrea, hvordan har du taklet det året som har vært? Nei, jeg vil si det har vært veldig mye oppturer og nedturer, da. Hvis man skal liksom være helt ærlig, da, så synes jeg den første bølgen var veldig tung. Før korona traff, så hadde jeg en liksom dårlig periode personlig. Drev å flytte, så hjemmekontor passet veldig dårlig. Og jeg husker liksom enda hvor jeg var da jeg fikk beskjed om at vi skulle være lenge hjemme, da. Og da tror jeg gråt i en halvtime eller noe sånt. Men så gikk det seg til på et eller annet vis. Men for meg var det veldig tydelig skille den i juni, når vi fikk lov til å være litt på kontoret, da. For meg ble det veldig game changer, egentlig. Hele livskvaliteten min, da. Så, og som du sier, sommeren var jo tilnærmet normal. Og så har jeg egentlig vært litt sånn, ja, opp og ned, tror jeg, da. Men for meg har nøkkelen vært å komme seg litt ut på kontoret, da, innenfor de retningslinjene vi har hatt, da. Vi hørte psykologen Rune Svensen sa at det er fint å ha noen faste ritualer, dusje, kle på seg som man skulle på kontoret. Hvordan har dine overlevelsesstrategier vært? Nei, egentlig akkurat det samme, da. Komme seg opp, re opp sengen. Jeg har prøvd å trene, som du er inne på, så er det ikke alltid like lett, da. Men jeg tror jo veldig på det at liksom, aksjon avler motivasjon, da. Det kommer på en måte ikke av seg selv. Du må jo bare komme i gang med dagen, da. Ja. Det er minimum, det er morsomt. Jeg har sett en del YouTube-videoer av akkurat det som er inne på, hvordan folk liksom kler på seg, dresser seg opp med slips og koffert og alt, og skal på jobb. Alt ser normalt ut. Så går de 5 meter, og så setter de seg ned ved kjøkkenbordet, og så starter dagen. Men du må jo bare gjøre, sånn. Ja. Og du må bare gjøre noe, det er det jeg har funnet ut av. Du må bare gjøre noe for å komme i gang, da. Ja. Og så kose seg innenfor de rammene som er, da. Så jeg hadde kjøpt masse champagne og sånt, kose meg med sånne ting, da. Det er jo koselig, da. Hva blir det første du skal gjøre, Espen, når dette her er over en gang? Du, da skal jeg i hvert fall ta en dag fri, for det har jeg ikke hatt på over et år. Så litt mer enn en dag også. Og så skal ikke jeg gjøre ting så veldig annerledes. Det er ikke sånn at jeg skal begynne å gjøre litt mer vanlige ting enn bare jobb. Jeg må spørre deg, hvordan har det vært for deg å stå oppe i alt sammen, og i tillegg bli kanskje den mest omtalte personen i Norge? Du ble årets navn og årets Oslo-borger. Hadde noen sagt at dette her for 2 år siden, hva hadde du svart da? Nei, altså, det viser jo bare hvordan ting endrer seg i en pandemi. Det har jo endret seg for alle, for så vidt. Jeg har jo sett på dette som jobb hele tiden. Det er jo jobb. Mm. Det er ikke ting jeg oppsøker nødvendigvis, og ikke vil oppsøke sånn ellers. Men det har vært en viktig jobb, og det og vår strategi har hele tiden vært at kan vi svare ut mest mulig spørsmål, og få folk til å forstå hvorfor vi gjør det vi gjør, alle sammen, og hvilken gevinst det gir, og hvorfor det er viktig, så har vi oppnådd mye. Og det var ganske tydelig tidlig i denne pandemien at hvis vi kunne få appellert til denne dugnadsinnsatsen, og folk skjønte at ja, nå skal jeg bidra, og også se resultaten av sine egne bidrag, så vil dette gå mye lettere. Og det er litt av hemmeligheten til hvorfor det hittil, og da kan man banke hardt i bordet, i hvert fall hittil har gått ganske mye bedre i Norge enn mange andre land, det er liksom den forståelsen at folk er veldig opplest, forstår hva det dreier seg om i stor grad, og det har vært viktig. Hvis jeg skal be deg om å komme med en liten appell til alle som ser på sendingen i Aker BP, hva vil du sagt da for å holde ut nå de siste 2-3 månedene mot det som vi tror kan bli en mye bedre tid? Nei, det er jo det å se gevinsten i at klarer vi det, så kan vi leve mer og mer normalt. Går vi inn i en stor tredje smittebølge, så blir det vanskeligere igjen, og da blir det mer inngripende tiltak både nasjonalt og lokalt. Sånn at det er det å legge litt bånd på seg, og få en stor gevinst da inn mot sommeren, som vi tror vil skje. Og det er en stor gulrot å se frem til. Da kan man utfordre deg til å sykle på racersykkel med meg. Kan vi bare prøve. Det blir hyggelig å gjøre sånne ting, faktisk, og ikke bare jobb. Det gleder jeg meg til. Men tenker du at det har kommet noe godt ut av pandemien, da, som vi liksom kan tenke på? Jeg tror det. Det er litt farlig å si at det har kommet veldig mye godt ut av pandemien, for den er stort sett bare negativ for alle. Men det er klart, det har vært noen gunstige helseeffekter av dette her. Vi ser at det er mye mindre infeksjonssykdommer. Det er en del ting som faktisk har blitt bedre sånn helsemessig av det også, men så er det en del ting som har blitt verre, sannsynligvis. Og så har vi kanskje lært oss å jobbe kanskje litt mer effektivt. Kanskje er det en fordel for mange småbarnsforeldre å kunne ha hjemmekontor et par dager i uka, slippe å bruke mange timer på å komme seg inn og ut av byen til jobb. Sånne ting ville ikke skjedd uten en pandemi. Så det kan være at vi kan plukke noe av det beste
fra erfaringene her og gå videre med det, uten at pendelen slår helt ut til den ene siden, eller helt tilbake til der vi var. Kanskje er det en mix, en god ting å gå videre med. Tror du normalen vi kommer tilbake til er den samme som den normalen vi forlot? Jeg tror ikke det, men det er veldig vanskelig å si hvordan det vil bli. Og da tenker jeg særlig på det langsiktige, hvis du tenker liksom utover Norge da, sånn, og tenker noen år frem i tid, så er det veldig vanskelig å se for seg hvordan verden vil endre seg på bakgrunn av denne pandemien. Men jeg tror kanskje det blir større endringer enn vi tror på noen felter, og så blir det mer normalt og hverdagsliv på andre felter. Så igjen så tror jeg det blir en mix, men jeg tror folk nå begynner å ane konturene at noen ting vil sette seg og endre seg permanent. Og det har ikke minst med yrkesliv å gjøre og hvordan vi jobber. Og kanskje digitalisering og sånn også har gjort en del store framsteg da, som sikkert vil vedvare. Espen Nakstad, Andrea Eia Stefansen, tusen hjertelig takk for at dere kom til oss her på Fornebu. Bare hyggelig. Veldig mange av oss friske. Vi tenker at du skal nå bare være så glad for at du har overlevd. Men veldig mange av de som har hatt kreft og vært gjennom tøffe runder med behandlinger, de har ikke den samme energien lenger. Så i Aker BP har vi det kultur. Vi driver med kontinuerlig forbedring, og vi starter fra oss selv. For å overleve så må vi endre måten vi jobber på. Ledelsen tror ikke at den avløpelsen kommer til å stige noe særlig i årene som kommer. Så det betyr bare å brette opp ærmene. Så her er det viktig å ta vare på folkene for at vi skal ta vare på verdien senere. Så jeg måtte jo litt rundt og høre med andre om de kunne se noe tydelig feil i dette her. Men matematikerne får nøyaktig det samme svaret som henne. Vi begynte jo med det helt enkle med noen gule lapper. Vi så jo fort at de her lappene, de blaffet jo rundt i vinden, og folk gikk gjennom døren her inn til kaffeområdet og så videre, så det var litt sånn upraktisk. Hun har folk som fokus, og så kan man sende tekniske ting også, selvfølgelig. Så det er veldig bra. For meg er det å sende en melding, gå på et uventet besøk, vanskelig. Inge-Lise satte seg 3 mål. Var det mer sosial? Sorry, nå husker hun ikke jeg alle 3. Var det det? Ja. Ja, han er interessert på alle forsyner, ja. Dette er en desinfeksjonsrobot. Så har vi hatt et smittetilfelle, så tar vi og kjører denne inn i rommet. Andreas begynner å kartlegge alle behov, og han er nærmest umettelig på relevant data. Vi endrer måten industrien jobber på, og det er det kuleste med å jobbe med Jakob Beppe. Hun lukker for øynene. Det er den beste sjef jeg har haft i 18 år. Hun tåler å delegere. Nå har vi en helt automatisk dashboard, hvor du henter data live fra vår datakilde, og alle ingeniører og ledelse har tilgang. Enkel. Yes, jeg klikker opp. Jeg tror at vi har helt grunnleggende i oss at vi ønsker å bli sett. Så nå har jeg vært på spontane besøk. Ikke mange, men noen. Når det stormer rundt oss, så viser vi igjen at vi takler krevende situasjoner. Ja, det å finne lønnen er vel 10%, ikke det? Da hadde jeg vært veldig rik i dag. Kalle, hvordan har det vært for deg å ha fri en fredag? Det har vært fantastisk. Jeg lurer på om jeg har fått en fast vikar. Nei, det har du ikke, men... Jo, så kan du komme inn hver fredag, og så gjør du bare dette. Så. Du har følt litt i kulissene. Hva synes du? Hva har vi lært? Nei, altså, jeg synes jo at det har vært en veldig god sending. Det er gode innspill, sant? Og det har vært et helt ekstremt år, hvis du ser på 2020, rett. Fra et januar hvor vi hadde full bugger på alle tidlige faseprosjekter, oljeprisen var høy, det var sol overalt, liksom. Og så kommer liksom krasje i februar, hele tilbakespoling av prosjektene, nedbemanning, alt i endringsprosessen ser vi oppe i. Og så kommer det til juni, sant? Og da er det vel tilbake igjen. Det er jo mange som jobber knallhardt også i Aker BP for å få til disse skatteendringene. Og så blir vi jo belønnet med det som antageligvis er det beste regimen å investere i når det gjelder olje og gass. Men der er vi jo tilbake igjen og girer opp igjen de samme prosjektene, sant? Og vi har gjort alt dette mens vi nesten ikke har kunnet møtes, men folk har vært på hjemmekontor og hyttekontor og alt mulig. Og det er klart det er en enorm innsats. Mm. Og så er det jo det der med at liksom, den der balansen mellom fritid og jobb, den blir for mange av oss vasket ut. Og det er vanskelig å skjønne når du er på jobb og når har du fri. Og liksom, det er klart at det der har vært...
vært ekstremt vanskelig. Mm. Og så synes jeg liksom at sendingen i dag har virkelig vist det, altså vist balansene, vist hvor egentlig flinke vi har vært å håndtere dette. Hva som imponerte deg mest av One Team, du som er så levende opptatt av One Team-begrepet? Nei, det er ståpåvilje. Mm. Altså det der er helt, jeg sa det vel egentlig i denne kapitalmarkedsdagsfilmen også, at det er jo veldig sjelden at liksom, people rise to the occasion. Statistisk så er det liksom 3%. Men jeg har vært utrolig stolt av Aker BP, fordi Aker BP har faktisk gjort det. Når det sto på som verst, så var Aker BP best. Mm. Og med det så setter vi sluttstrek her fra Florenbo. Tusen takk for at dere har følt oss på denne sendingen, og så ønsker vi dere en god helg samtidig. Nå er vi alle lei av begrensninger, av at vi må holde ut litt til. Foran oss er det en bakketopp til vi må over. Mysterious pneumonia outbreak in Wuhan, China. A new type of coronavirus. The number of affected countries has tripled. The World Health Organization has just declared that this is a pandemic. Det har snart ett år siden hun innførte de strengeste tiltakene som har vært I fredstid. Og det ingen tvil om at det har vært tungt. Vi skyver grensen for hva vi kan orke og hva vi kan klare. Og dere, det lov å være lei seg I dag. Sangen om livet sangen om oss Og alt det vi skaper I lag Sangen om alt det vi en gang har gjort Og det vi skal gjøre I dag Langt har vi reist Og langt skal vi dra Og veien mot målet lang Men hvis vi står sammen Om det som skal bli Vil fremtiden bli som vår sang? Hold ut, hold sammen, slå ring om det vakre som finnes. Slå ring om hverandre, slå ring om din bror, og alt det som spirer og gror. Vi har jo noen tydelige smittetall som lave. Vi har en reproduksjonsrat, den berømte R-en som lav. For alle som lengter tilbake til normalen, kom det gode nyheter I kveld. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Dette ikke slutten. Det I beste fall slutten på begynnelsen. Sannheten lever I deg og I meg, og alle som våger å se. Men den kan være en vanskelig venn. Vi må lære oss å leve med Men hvis vi seiler mot ukjente hav Mot steder vi aldri var før Da har vi reist både lenge og langt Men lengst har vi reist I oss selv Hold ut, hold sammen Slå ring om det vakre som fred Samtidig
Er våren på vei? Robert, Narvestad. Ja. Hva hadde Narvestad sagt til det norske folk, og nå som det pandemi, og hvordan kunne han motivert dem da? Nei, men jeg tror han for det første... Altså, som Narvestad, så må jeg si da at jeg har fått en knekk i den autoriteten min, for jeg innførte i borettslaget, så sa jeg vi skal ha 4 meters avstand, og så skal vi bruke munnbind, både når vi inne i leiligheten og utenfor, og så smalt imot med alle på bordet, så sa jeg, det ikke det Nakstad sier, det ikke det Nakstad sier, nei, sa jeg, men det det Narvestad sier, ja. Men all verden sier ikke, jeg synes det Nakstad som står her, ja. Er det ikke det du sier, Nakstad? Ja, men jeg sier det, men jeg synes Narvestad inne på noe nå, så kanskje vi skulle hørt mer på han.